Hei og velkommen til Learn Podcast. Jeg Silvia Seres, og gjesten min i dag Dea Haug Storås. Velkommen, Dea. Tusen takk. Du, Dea, vi har snakket sammen før i en sånn strategisk innovasjonsfaglig podcast, men denne blir veldig personlig. Jeg skal bare fortelle litt grann om selve serien, og så setter vi i gang. Og dette her en samtale i serien Learn Book Club, som dreier seg da om et slags digitalt eller virtuelt bokbad med folk som har skrevet bøker som jeg har blitt veldig charmert og påvirket av. Og vi har snakket med diverse professorer og andre som har skrevet noe saksprosa om genetikk eller om digitalisering og AI og just og sånt. Men det vi skal snakke om en bok om en av dine barna, en veldig personlig serie med historier, og den boken tror jeg den mest charmerende boken jeg har lest de siste 12 måneder. Utrolig sjelden opplevelse egentlig. Vi har snakket om den boka i så vidt da vi ble kjent, og så fikk jeg den til jul av deg. Og så satt den under juletreet en liten stund, og så satt jeg meg med en kopp te en kveld, og så fortapte meg egentlig i det universet ditt. Og det en sånn bok som jeg tenker at jeg, og egentlig alle de andre mødre med litt respekt på seg selv og den jobben de gjør, burde skrive. Og jeg har lyst til å lære hvordan. Ja, hvordan skal man? Altså, egentlig så kunne jeg jo tenke meg å skrive mye mer, og jeg har skrevet om min mormor, og jeg har skrevet familiehistorier og så videre, men denne boken var ment å komme ut til 30-årsjubileet av hotellet vårt, og det var i fjor. Og da var det også 30 år siden det yngste barnet ble født, så boken skulle handle om både oppstarten og dette å være storesøster eller gå gravid og gjøre alt det andre som vi gjorde samtidig. Og dette altså det fjerde barnet, ikke sant? Den fjerde datteren denne boken handler om, og det den eldste som da 9 år som forteller. Det Liv Heidi, 9 år og jordmor heter boken. Ja. Og den, her er den. Der er den. Og du må vise også noen av tegningene i den. Fordi ja, etter hvert. Ikke bare har du skrevet det mens du passet da det yngste barnet til da Henriette kanskje. Fortell ja, litt om barn nummer 3. Ja, her har du for eksempel tegning da. Og det altså barna til Liv Heidi, de 3 guttene som har tegnet til kapitlene. Og det også dem som jeg har testet kapitlene på. Så når de var interessert, og moren var interessert i å lese den høyt, for det jo hun det handler om, så tenkte jeg det var kvalitetsstempel nok da. Men etter hvert så har jeg jo skjønt at det mange ting jeg kunne lære om å skrive bøker og gi ut bok og selge bok, som jeg kanskje kan gjøre hvis jeg skriver en bok til. Ja, nei, vi kommer tilbake til selve skriveprosessen. Men du Dea, du en gründer, du en sånn hjørnestensperson i lokalt næringsliv der du men du også en sånn familiemotor, har jeg inntrykk. Jeg har hørt litt grann også om hvordan dette flotte hotellet deres, søstrene Storås, både ble til, og litt det fokuset du har med at det døtrene dine, sitt prosjekt, like mye som deres prosjekt. Jeg har lyst til at du skal fortelle litt grann om familiehistorien deres, da kanskje fra da boka starter til der hvor dere i dag. Ja, du kan si at der boka starter, da har vi flyttet til en gård som vi overtok etter foreldrene mine, en veldig liten bondegård som har vært fraflyttet i mange år. Og
der tenker vi at vi skal invitere folk inn, og vi har all verdens husdyr, og vi dyrker. Jeg har landbrukshøyskolebakgrunn, og vi kommer jo fra 70-tallet, både mannen min og jeg, hvor vi var flyttet ut på landet med katt og kanin og alt mulig sånn. Så det var en del av det, men det var også dette med å få barn oppi alt. Altså du, jeg var vokst opp som en kvinne som tenkte at jeg skulle bli leder for et eller annet. Og så oppdager du at når du får barn, og særlig får barn ute på landet, det var altså barnehage 3 dager i uken fra 10 til 2, det var det som var. Så parallelt med at du er gründer, så må du altså utvikle barnehagen, og du må være med og drive alt som barna er med på, ikke sant? Alt fra fotball og teater og ja, alt mulig. Og sånn blir man jo kjent også. Så når du sier at kobling til lokalt næringsliv, ja, vi startet næringsforening, og jeg startet kvinnenettverk. Ja, det er... Vil du være også medlem i disse unge entreprenørskap, blant annet? Ja, og det er de siste årene jeg har jobbet med ungt entreprenørskap, og da har jeg vært lærer i grunnskolen, og bidratt til at barn blir opptatt av å starte elevbedrifter. Og i boken så skriver jeg om hvordan Liv Heidi allerede da var opptatt av å drive sine egne foretak og tjene penger. Og du har da 3 eller 4 jenter? Ja, jeg har 4 jenter, og boken handler jo om når Liv Heidi venter at hun skal bli storesøster til nummer 4. Og selv om dette er noen år siden, så var det ikke vanlig å få 4 barn. Og hun er opptatt av både at hun må greie seg selv, at hun skal ta seg av sine småsøsken, og hun er opptatt av det som skjer rundt henne. For eksempel er det krig på Balkan, så på skolen så lager de igjen et eventyrhefte og selger til inntekt for barn som har det vondt under den krigen. En av de tingene som fascinerte meg veldig, jeg vokste opp da på Balkan, men ungarsk på en måte etnisk, men har vokst opp i Serbia og hadde egentlig en flott barndom. Kjempe mye fint å si om både på en måte, den byen jeg vokste opp i og foreldrenes utdanning og jobb og de mulighetene det åpnet for oss som barn og kvinner og sånt. Men jeg hadde bestemødre som bodde ute på landet, og særlig min farmor bodde i et sånt hus laget av tjukke jordvegger og ikke noe innlagt vann. Det var en brønn utenfor, og det var dyr og det var natur. Og noen av de beste minnene jeg har fra barndommen min har egentlig med opphold hos henne å gjøre. Yeah. Og når jeg leste boken din, og de opplevelsene som da Liv Heidi og Henriette og... Solveig. Ja. Ja, og så denne her babysen da, som til slutt kommer ut, hvor alle da tenker at det blir en gutt, men det ble ikke en gutt det heller. Nei. Men liksom, jeg husker de naturopplevelsene hvor dere går på tur og skal overnatte, noen skjærer seg, noen syr, ja. Noen, og den lammefødselen, den ja, er også ja. Helt uforglemmelig, og den nærheten som barna hadde til livet. Ja. Jeg satt og tenkte på hvordan gjør jeg dette mulig for mine unger? Jeg vet. Ja, ikke sant? Nei, det er ikke sikkert at du kan det lenger. Altså, da koronaen kom, så hadde vi en av altså, den familien til hun som heter Solveig, med 3 små barn, de hadde vi boende, for de var både i karantene og de holdt på å bygge hus. Og da tenkte jeg at det er jo, jeg kan lage snekkere med disse guttene, lage kaninbur, men da må de jo få kaniner også.
Og nå har de flyttet til byen, og de måtte jo ta med kaninene. Og de har greid å holde dem i live. Men altså, et effektivt liv passer jo ikke sammen med å ha mange dyr og dyrke og ta det som det kommer. Et effektivt liv, da er det planlagt alt mulig, ikke sant? Så jeg tror ikke det er så enkelt i dag. Og så er det en ting til, og det er at mødrene i dag, de har jo hele internettet av gode råd rundt seg, mens vi måtte jo gjøre så godt vi kunne uten bestemødre på gården. Og kanskje passet vi ikke godt nok på barna våre, men jeg pleier å si at den beste oppveksten du kan ha, det er på en gård, hvis du overlever. Ja, men det er nesten, ikke sant? Det er jo farlige situasjoner. De er ute med dyr alene. De går på ski eller og faller ned, men så greier de seg. Og dette er noe av det jeg vil fortelle om i boka. Det er altså, hvor mye skal barn passes på? Og hvor mye lærer de ikke av det som skjer? Og det ansvaret de tar for seg selv og andre, og den mestringsfølelsen, nå som jeg jobber som lærer, du kan ikke få den samme mestringsfølelsen av at du legger sammen riktig, eller at du må faktisk være noe som er litt vanskelig som du greier. Og det er det mange barn som ikke gidder i dag. De gidder ikke å greie det, de bare setter seg ned og venter på at noen skal gjøre det for dem. Og det kunne ikke vi, mine jenter. De måtte gjøre mange ting som ikke de likte også. Men jeg synes det var så mye sånn, egentlig tillit fra din side til at barna fikser det. Altså det. Jeg husker en del situasjoner fra boken hvor du ikke løser problemer for dem, men du hjelper dem å tenke på problemet så de kan ta det neste steget selv. Ja, og det tror jeg på for alle, altså barn og voksne. Det å gripe inn og gjøre det for dem, det er ikke alltid en god løsning. Altså. Den beste løsningen er kanskje å bidra til at du løfter deg som barn. Kanskje slår du deg litt, men kanskje må du sy fordi du prøvde å rense en fisk, ikke sant? Jeg tror... Og du satt alene med den store kniven et øyeblikk. Ja, ikke sant. Og det der er jo farlig, men allikevel er det kanskje det du lærer av. Du, jeg har lyst til å spørre deg bittelitt om skriveprosessen her, for jeg har skrevet 2-3 bøker, og det første er egentlig doktorgradsavhandlingen min, og den er basert, ikke sant, på masse forskning og bare masse referanser og sånn kjempetungt språk. Ja. Den er egentlig ganske trygg å skrive, fordi du følger en oppskrift, ikke sant? Ja. Så har jeg prøvd meg på en helt ny skriveprosess med digital dugnad, som ble til da Staten og dataen, som dreier seg egentlig om en oppsummering av mine foredrag. Og det også er det sånn som, jeg hadde så lyst til å skrive en bok, og så visste jeg ikke, ja, men jeg har ikke gjort nok forskning, men jeg bare skriver det jeg sier, og så vil det være godt nok for noen og relevant for noen. Ja. Og så går jeg egentlig med en bok i magen. Altså, for lenge siden så leste jeg en bok som heter Ville Svaner, av en kinesisk forfatterinne jeg har glemt navnet på, som snakker om 3 generasjoner kvinner i Kina, hvor den første bestemor vokser opp i Keiserkina. Mor, hun er truffet fullstendig fra sin ungdom til sitt voksent liv av kommunistisk revolusjon. Og så er det barnet, denne jenta som skriver boken, som emigrerer til USA som en fiolinist eller noe sånt. Men det du ser er egentlig landet gjennom livene til disse kvinner. Og jeg hadde så lyst til å skrive en sånn bok, men da om Nord-Balkan, og dette området som jeg vokste opp i. Og så tenker jeg alltid, uff, jeg må gjøre research, og jeg må forberede meg, og liksom, jeg må ta et år av livet mitt. Og så leste jeg denne boken din, og så tenker jeg, kanskje jeg tenker helt feil. Kanskje jeg skal heller skrive om noe jeg har levd, men som kan være like interessant og like personlig, da.
Ja. Hvordan liksom altså jeg liker så godt de personlighetene som dukker opp i boka di det. Ja. Si litt om å bruke seg selv. Ja, altså noe av det viktigste var faktisk å komme i gang og komme inn i min egen eldste datter som 8-9-åring og altså når jeg først hadde greid å komme inn i henne da var det ikke så vanskelig. Altså jeg hadde cirka en time hver dag hvor dette barnet sov, ikke sant? Resten av dagen så jobbet underbevisstheten med hva er det som blir dagens kapittel, ikke sant? Jeg hadde også en sånn brainstorming for meg selv og lagde en liste over hva jeg kunne ha med, men altså det var denne muligheten til å komme inn i den skikkelsen som er hovedpersonen som var spesiell. Og jeg begynte å skulle skrive om den neste datteren min, men hun har jeg ikke kommet inn i på samme måten enda, så da kan jeg ikke skrive så lett. Men det du sier om å skrive, enten bruke veldig mye research eller skrive ut ifra seg selv. Altså, jeg har en venninne som har skrevet en bok om den gården hun kommer fra. Og det er masse, masse fakta. Og noen historier fra henne og fra historiebøkene. Men hun også berører meg når jeg leser den. Altså hun sa at den boken er ikke for noen andre. Ja, men så sier jeg, ja, men jeg vil ha den, og du kan få min. Vi kan bytte. Og så måtte hun gi den til meg. Og så sier jeg, når jeg leser den boken, så leser jeg samtidig om mine forfedre på en annen gård i Norge. Og den tiden. Altså, jeg tror vi kan skrive på så mange måter. Og det som er skummelt, det er i min periode hvor jeg skrev, så møtte jeg min venninne som var veldig opptatt av fakta. Og jeg tenkte, min bok blir ingenting, for den blir ikke sånn som hennes, ikke sant? Og når vi er ferdige, så er vi fornøyde begge to. Og vi har fortalt historier som berører altså andre mennesker, verdenshistorien, lokalhistorie. Jeg tror det er viktig at vi skriver, uttrykker oss, kommuniserer utifra den vi er, da. Jeg bare, altså hvis jeg husker noe riktig, jeg har ikke boka her rett ved siden av meg, men det er en serie av cirka 10 historier, hvor hver av dem har en sånn definerende øyeblikk i seg. Ja, det stemmer. Det kulminerer med noe veldig sterkt, ja. Og man blir veldig glad både i moren og faren, gjennom deres måter å håndtere både Liv Heidi og de andre to jentene. Jeg synes at i hvert fall Liv Heidi opplevde jeg veldig ja. I denne boken, og hun er veldig sånn nå fikser vi dette her ja. Veldig pragmatisk, veldig løsningsorientert, veldig sånn modig ja. Jente ja. Og egentlig så er det jo det alle sammen. Og jeg ser at barnebarna mine blir sånn også. De, i hvert fall de som etter hvert som de får lov til å bevege seg ute og planlegge selv og finne på ting, så har de med seg noen verdier. Og vi har snakket om dette med å starte egen, altså gründer, være gründer, starte virksomhet som startet på en bondegård, som er et hotell, som dreier seg om mennesker. Vi har sett at dette har krevd mot, det har krevd fleksibilitet, det har krevd at de tar ansvar, men det har også gitt så enormt mye at de kan hjelpe hverandre. Og nå er det Liv Heidi som er den eneste som ikke jobber i hotellet og i familiebedriften, men hun er medeier. Og hun er en spennende mellomleder i DNB på nordisk plan. Og hun motiverer mange mennesker i Norden.
hun motiverer sine søstre, men når hun har en vanskelig dag, så ringer hun også sine søstre og får hjelp fra dem. Så dette fellesskapet som disse fire som er så forskjellige har fått, det er også veldig spennende. Du har nesten vært litt lur eller manipulerende når du lagde Søstrene Storås Hotel. Det var de som lagde det. Det var ikke, altså Jarle og jeg, mannen min, vi startet, og det var Jarle som ville ha hotell, og vi snakket mye om at barna måtte få gjøre akkurat som de ville. Og de reiste til Sør-Amerika og Australia og England og ja, og utdannet seg til helt andre ting. Men så kom de hjem for å jobbe litt grann mellom. Og så bestemte hun som egentlig var skuespiller og hun som hadde utdannet seg som kokk at nå går vi til mamma og pappa og spør om vi kan overta hotellet. Og så gjorde de det, og så kom den tredje, hun som hadde begynt å etablere seg i Australia, hun kom også hjem. Og så var det de tre som døpte om hotellet til Søstrene Storås. Ja, fantastisk. Ja. Du, noe riktig må dere ha gjort. Og, ja. og jeg tenker også at det må ha vært utrolig givende å vite at de har ikke blitt der fordi de følte seg pliktet av Odel eller noe sånt, men at de har faktisk vært på andre siden av kloden og funnet ut at der de vokste opp er kanskje det stedet de har mest lyst til å være. Ja, men de bor altså i byen. De har ikke ønsket å bo på hotellet eller gården, så de bor 2 mil unna. Så dette er kvinner som ser alt det vakre og alt det flotte, men de vil heller være en del av hva skal jeg si, verden enn bare det lille lokalsamfunnet. Så nå er de på en måte begge deler. Og så i dette året som har gått med korona, og hvor hotellet har vært stengt ned, og hvor de planlegger, de bygger, lager kjøkkenhage, de lager flisfyring, de planlegger bryllup, de planlegger, og så blir alt avlyst, ikke sant? Det har vært så tøft at foreløpig så er det jo ingen av dem som har sagt opp, holdt jeg på å si, og vi har jo ikke lagt ned, men den testen dette året har vært, ja, den har jammen vært tøff, altså. Og de er fremdeles venner. Du, jeg synes det er veldig spennende og veldig utviklende å ha sånne fellesprosjekter, men jeg tenker litt på fellesprosjekter de hadde helt fra barndommen av. Og der fikk jeg da noen historier, og så, som du sier, kanskje de ikke er 100% sanne alle sammen, men det er i hvert fall en kjerne som de bygger rundt, som har hendt. Og det kapitlet som jeg husker best, det er dette her lamfødselen, og hvor Liv Heidi må være jordmor for dette lammet. Ja. Ja. Og der er det også et sitat som du sier at jeg er ikke sikker på at jeg vil dette, men jeg ser at jeg må. Ja. Fra henne. Du må fortelle om den historien. Ja, og den også fordi vi starter jo egentlig boken med å fortelle at Liv Heidi er ikke glad i dyr. Hun synes ikke det er noe morsomt at hun har som jobb når hun kommer fra skolen å gi mat til hestene. Eller, så hun forhandler seg bort fra dette. Så hun tar hele familiens klesvask i stedet og slipper egentlig dette med dyr. Det er det Solveig som driver med. Men så er det altså lam som fødes, som ligger feil vei inne i måren. Og Liv Heidi er både stor nok til å forstå, og hun har en liten hånd. Og hun kan da stikke armen inn i sauemåren og dytte lammet sånn at vi får tak i forbeina og får dratt det ut. Og dette er nok, altså er det på liv og død, så er det sånn for alle at vi kan ikke bare sitte og si nei, det har jeg ikke lyst til. Men at barn får dette med ganske tidlig, at noe er det de har lyst til, og noe må de gjøre. Og
da vi tilbake til det med mestringen igjen, for jeg tror at når du da greide det, så har du mestret noe. Jeg husker nå ikke helt, lammet ble født, og så overlevde det lammet, men ikke moren. Ja, det stemmer. Ja, det stemmer. Og sånn, sånn skjer. Det fikk et lam til, som lå riktig, men så kom jo hele livmoren. Altså, dette her sånn som barn ikke opplever i det hele tatt. Altså, de, hvis de skal rense fisk, så får de jo brekningsfornemmelser. Altså, hvis dette en del av det de må, og de greier det, så det veldig mye annet i livet de greier også. Enig. Plus at jeg tror det også å forstå at altså, liv en gave, du har ikke kontroll over alt. Altså, det å ha respekt da, for liv og for innsats, ja. Det tror jeg kjempeflott dette opplevelse. Ja, og dette var jo en sånn liten samtale rundt, som også nevnt i boka, hvor Liv Heidi kommer fra skolen og lurer på, de har snakket på skolen om hvor mye det koster å få barn. At hvert barn koster 1 million, og det var sagt på den tiden. Kanskje var det sant, jeg vet ikke. Og hun kommer hjem og spør, er det sånn at vi veldig rike som kan ta imot barn nummer 4, når ingen andre i klassen mer enn 3. Og da forklarer jeg at det koster med hvert nytt menneske, men det også en så stor gave, og vi greier det nok, for vi har så mye etter de andre barna. Og, ja. Men vi snakker også om barn som blir syke, hvor foreldrene da kanskje må sette av resten av livet til å ta seg av det barnet. Altså, det jo mange ting rundt respekt og dilemma rundt menneskeliv som faktisk barn kan forstå fra de ganske små. Og en ting mestringsfølelse, en annen ting samarbeidsevne og oppfinnsomhet. Jeg har lyst til at du skal kommentere litt grann rundt det også. Jeg har altså ikke møtt jeg har snakket med Henriette på telefon om et mulig prosjekt, men jeg har ikke møtt noen av døtrene dine, men jeg har sett dem isbade på video. Ja. Så de er tydeligvis fortsatt veldig, veldig både mestringsglade og samarbeidsvillige, for de isbader sammen. Ja da, og de utfordrer jo hverandre da. Men altså dette med bading, jeg sitter nå i et båthus, ved sjøen, for jeg har noen fjerne slektinger som drev med et firma ved sjøen som skipet ut is til Europa, så der har vi tilgang. Så jeg har badet i dag, det det første jeg gjør om morgenen, og det har jeg gjort siden påske når vi har vært på besøk her, så de har et visst press når det gjelder den badingen. Ja. Så det ja. Altså, hvis jeg ikke husker helt feil, så var det gjort tidlig på våren i fjor, og da måtte de knuse is for å kunne bade. Så helt i tråd med mammas stil. Men, ja, da. Men noen eksempler på oppfinnsomhet fra boken, hva det, har du noen favoritteksempel der? Ja, altså de skulle jo drive og tjene penger hele tiden, sånn at Liv Heidi og en venninne, de skulle altså starte et sånt, en slags beauty salong på Stabburet, og der skulle det være aromaterapi. Og pengene skulle jo da gå til barn som trengte det. Men de brukte jo opp alle lommepengene sine til å kjøpe salver og fin musikk. Og da de skulle ha reklame for dette, så måtte jo jeg og den andre moren si til dem at
Dere må bare invitere noen dere kjenner. Dere kan ikke ha alle som kommer hit, og så er dere to små jenter som skal massere dem på Stabburet. Nei, så de fikk altså bare to kunder, og det var meg og den andre moren da. Så de gikk litt, ikke så veldig i overskudd med den, det prosjektet der. men jeg må innrømme at det høres veldig entreprenørielt ut, det også. Ja da. Det er ikke meg det lukter fjøs av. Ja. Ja, det er jo Liv Heide igjen, som egentlig, hun ønsket altså ikke dette å bo på landet på den måten. Så når jeg var i begynnelsen, når vi bodde der, så var jo jeg stort sett alene med alle disse barna og alle dyrene vi hadde, fordi min mann var ofte av gårde og jobbet som journalist. Og så hadde jeg vært i fjøset med, da var det bare Solveig som, ja, en av dem hadde jeg i bæremeis på ryggen når jeg gikk i fjøset, og Liv Heidi satt inne og så på TV, for hun ville ikke være med. Og så var det slutt med TV-en, og så klemte hun altså fingeren i døra, sånn at den ble klemt tvers av. Og jeg måtte bare putte alle barna i bilen og kjøre til sykehuset. Og Liv Heidi var veldig stille, hun satt der med lillefingeren i en håndkle. Og så kommer vi inn på sykehuset, og hun vil helst gå inn alene. Og så sier jeg, nei da, vi må være med. Nei, og så sier hun til sykepleieren, ja, det vil jeg bare ha sagt, det er ikke meg det lukter fjøset. Så da var hun nok litt skamfull overfor familien sin. Men den lille fingeren fungerer i dag? Ja, det ble bare som en liten klo, men den ble nestet sammen. Den fungerer da, men den er liksom ikke vakker da. Men det gjør ingenting. Nei. Det er kanskje et minne og en liten sånn, sånn som man gjør tatoveringer ellers, ja. Med å liksom ta ja, det kan du si. Øyeblikk. Ja. Og så dette med vi bare prøvde litt. Ja, og det var altså Solveig og Henriette, 3 og 5 år, så hadde de jo god greie på alt som hadde med forplantning og parring og alt mulig å gjøre. Og vi hadde kaniner, og vi hadde sagt til dem at nå skal vi ikke ha kaninunger. De skal være, hannkaninene skal være der, og hundkaninene skal være der. Og så er det altså at hundkaninen, den ene, får plutselig masse unger. Og da er det mannen min som tar dem for seg, da, og så spør, har dere hatt hundkaninen og hannkaninene sammen? Og da er det Solveig som svarer, vi bare prøvde litt. Men når det gjelder kaniner, så holder det. Ja. Det er kanskje nyttig læring for livet det også. Da. Ja, jeg tror det. Hun var jo veldig, ja, hun var veldig opptatt av alt det som har med parring å gjøre. Så det var en på skolen som bodde sammen med bare moren sin. Og da var hun veldig opptatt av at der kunne det ikke bli noen småsøsken, for moren hadde ikke noen å pare seg med. Ja. Men du, jeg sitter og tenker på disse døtrene dine, og skal vi se, det er Liv Heidi, Henriette, Solveig, og den minste som ble født var? Else, og hun er nå 30. Hun er 30 år nå. Else. Og ja. Det er ikke sikkert at de, jeg husker at jeg leste intervju med han Christopher Robin, i Winnie Pooh i Ole Brom, og han var veldig fornøyd med pappa som fortalte om disse fantastiske eventyrene hans i barndommen. Mens jeg tenker at det er bare spennende å høre hva dine døtre tenker, og tenker de på denne boka som bare liksom internt bruk eller ikke? Og jeg sitter og tenker på at med mine egne foreldre, så min farmor fortalte meg masse historier fra barndommen til pappaen min. Ja. Jeg savner det sånn for moren min. Ja. Og jeg kan ikke de historiene for meg og min søster, for ikke sant, det forsvinner et eller annet sted i underbevisstheten i vår egen hjerne. Så
jeg tror at det å skrive noe sånt er en stor gave. Hva synes de? Ja, for det første så tror jeg de synes akkurat som det du sier, men vi jo også som familie opptatt av historiefortelling. Og de bruker det på hotellet, og hun som utdannet skuespiller, det Else. Hun forteller jo sine egne historier og familiehistorier og andre historier til de som kommer på hotellet. Og på en måte så det å fortelle historier når det treffer den som hører, det jo noe av det største vi kan oppleve, synes jeg. Så det altså du kan trene på å fortelle på en sånn måte at du treffer en annen, og så kommer det en ny historie tilbake igjen, ikke sant? Hvis vi to hadde sittet her nå uten denne boken, så hadde jo jeg kommet til å spørre deg, fortell mer om denne farmoren, ikke sant? Og så hadde du kommet til å fortelle mer om den, ikke sant? Ja. Nei, jeg tror det er den tradisjonen rundt historiefortelling mm-hmm. som var så sterk mens vi hadde muntlig form, har gått litt grann tapt, og jeg synes det utrolig fint at du på en måte tar vare på disse perlene mens man kan. Ja. Og jeg skulle så gjerne ønsket at vi, altså nå har jo dere lagd Learn Book Club, at det var en slags måte å møtes og inspirere hverandre. For jeg kan jo egentlig bare bitte litt grann, og jeg vil lære mye mer og høre hvordan andre tenker og hvordan de når frem. Og, ja. Jeg har gjort noe litt sånn out of the ordinary i begynnelsen av mars. Så var jeg faktisk på en ukes skrivekurs i Stavern hos Nils Christian Gelmyden. Ja. Og jeg har 4 barn og jeg jobber for mye, og det var korona og vi måtte holde avstand, og i det hele tatt, det var en million grunner til å avlyse. Ja. Og jeg gjorde det ikke, og det var det beste sånn egeninnsatsen eller et eller annet for meg selv som jeg har gjort på kjempelenge. Og det var så deilig, og altså man kan ikke lære å skrive på en uke, men man kan snakke med andre om det man har lyst til å fortelle, og jeg tror det den prosessen som har vært utrolig inspirerende. Og jeg tror det du sier, at man fant en virtuell møteplass på 2 nivåer. Det ene at det hadde vært veldig spennende egentlig å få andre som har lest denne boka di, og få lov til å prate litt om det. Ja. Så at ikke det bare vi to, men at det rett og slett alle som vil kommer inn og sier hva de syns. Så den type, og så syns jeg det hadde vært utrolig spennende å ha en sånn forberedende skrivemøte hvor man snakket om sine egne ideer og utvikling. Ja. Ja, det må vi få til. Så kan vi kanskje ha noe fysisk på Søstrene Storås til sommeren også. Ja, det satser vi på, Sylvia. Ja, der det 2 grunner, damer. Jeg må ikke være alt for lenge sammen. Nei, det er nettopp det. For det blir et lam av det. Eller en bok. Eller en bok. Vi kan prøve å la være å snakke om det, men så popper det opp nye ideer, og det litt det som gleden også, kanskje. Ja. Du, jeg har lyst til å spørre deg om 3 forbilder som du nevner for meg før vi går mot landing, og det Astrid Lindgren, Anne-Kat. Vestli og Berit Brenne. Astrid Lindgren har jeg lest en del av. Mm-hmm. Anne-Kat. Vestli har jeg til min store skam lest alt for lite av, og Berit Brenne har jeg ikke hørt om engang. Nei. Og jeg har lyst til at du skal fortelle meg litt om disse 3 damer, og hvorfor du liker dem. De var jo barnetimefortellerne da jeg var liten. Og jeg har oppdaget bøkene deres igjen når jeg har funnet dem på antikvariater eller i min egen bokhylle og begynt å lese for de eldste barnebarna. Og ser at det å lese om barn som vokser opp, enten det oppe i
Nå gikk lyset her. Det går fint, du får kjempefin belysning. Ja, så bra. Enten det oppe i en dal, eller det i Oslo, eller det et eventyrlandskap som Astrid Lindgren ofte lager. Altså, barn blir fascinert av barn som tar utfordringer. Og jeg, det ikke det at jeg skriver på noen måte så i den klassen, men jeg har nok tenkt at jeg skal fortelle barna, gi dem en slags rollemodeller, noen tanker som ikke bare Harry Potter og altså hvor ting løses med magi da. Jeg vil at de skal forstå at barn kan løse ting utifra seg selv og det som utfordringen der hvor de er. Og jeg synes også at det veldig spennende med disse kvinnelige forfatterne som har løftet fram barn og barneliv på en sånn måte at det egentlig like spennende å lese det som voksen. Jeg leste Ronja Røverdatter her i fjor sommer, og egentlig fascinert av også det motet som en lille jenta tar, ikke sant? Med å stå imot den allmektige faren sin for noe hun tror på, og egentlig oppdrar faren sin litt i prosessen. Ja, og jeg har altså barn som Ronja Røverdatter barn. Og nå samarbeider de med sin far. Jeg mener jo, altså når jeg trakk meg ut av hotellet, så var det delvis fordi jeg mener at mødre ikke skal jobbe sammen med sine døtre. Hadde jeg hatt en sønn, så kunne det hende jeg var annerledes, men jeg har en følelse av at mødre står i hodet på døtre. De behøver ikke å være ved siden av og fortelle dem hva som riktig og galt. Og det som også morsomt da, nå har de jo faren sin ved siden av seg. Og denne faren, det fremgår også i boken, Jarle, han ganske tydelig mann. Og nå, når han samarbeider med sine Ronja Røverdøttere, så blir han satt på plass på samme måten som i den boken. Og han tåler det. Han tåler det. Han elsker det kanskje til og med. Ja, kanskje til og med det. Det må være en sånn stolthet også i at så man tåler det kanskje bedre fra de man elsker og de man har vært med på å skape sterke da, enn fra noen andre her i verden. Ja, jeg tror det. Men du, siste spørsmål, ditt neste bokprosjekt? Ja. Altså, jeg har snakket mye også i denne podcasten om dette og altså bidra til å fortelle historier om jenter, kvinner som mestrer vanskelige ting. Som mestrer ikke bare det de har lyst til, men også det de må. Og akkurat som deg, Silvia, så kunne jeg nok tenke meg å skrive noe fra mitt eget liv, eller på en sånn måte at jeg får vist hva vi har måttet, du og jeg, og hvem som helst som strekker seg. Vi må gjøre en hel del ting som vi i ettertid ganske stolte av. Altså, jeg vil gjerne fortelle noen historier. Altså, jeg har formødre som har fortalt meg sine historier, som har inspirert meg. Og jeg kunne tenke meg å skrive en sånn bok, men jeg, som deg, så vet jeg ikke helt når jeg kommer i gang. Jeg antar at på et eller annet tidspunkt så må man presse seg selv inn i et hjørne. Ja, det nettopp det. Ja. Så kanskje vi kan se om det går an å lage også en sånn liten skrive, i stedet for yoga-retreat, kanskje skrive-retreat, hvor man binder seg til masta og, i påsyn av andre. Det er noe med det. Det er noe med det. Ja. Du, det kjempehyggelig å snakke med deg, veldig inspirerende hver gang, om det om ledelse og innovasjon, eller om det om livet, barneoppdragelse og bokskriving. Tusen takk for at du var med oss i Learning. Ja. Tusen takk for at jeg fikk lov å være med. Ha det godt!